Da får vi ønske velkommen til Bryggens museum og Under jorden, vår nye middelalderarkeologiske utstilling. Og historien om Bergen, det er en historie om branner. I 1955 så brant da ca. halvparten av det som står igjen av Bryggen, og det ledet til de utgravningene som denne utstillingen viser. Og før det så var det en brann i 1702, og de husene som står på Bryggen i dag, de er bygget etter den brannen i 1702. Hvis vi tenker på utgravning nå, da, så, og at man gravde seg nedover i feltet, så er det sånn at der oppe, kan vi si, der er da de husene som står i dag. Og så når arkeologene graver seg nedover, så kom de da til et svart felt her. Og der står årstallet 1476 ved siden av, og dette er også et brannlag. Dette er den byen som brant i 1476, der Bryggen var den viktigste delen av denne byen. Og så graver de seg da nedover og nedover, skreller av på en måte lag etter lag, og finner da stadig eldre bergener, kan vi si. Så da kommer vi ned til den neste brannen, som dere ser brannlaget her, og videre ned til neste brann. Det som er spesielt med utgravningen på Bryggen, det er at nå var det interessant for arkeologene å dokumentere alt. Så alle små og ubrukelige gjenstander, og det er egentlig det som finnes. Altså det er en bossutstilling på mange måter. Det som er funnet på utgravningen, det er gamle og ubrukelige ting som folk i fortiden ikke var mente var verdt å ta vare på i det hele tatt. Og det har da resultert i de unike funnene fra Bryggen. De er ikke hele og flotte og fantastiske gjenstander à la Tutankhamon og andre sånne store skatter, men skattene, det er på en måte det enorme mangfoldet som er gjort på utgravingen her på Bryggen. Og når vi kommer enda lenger nedover, så kommer vi altså ut i det som er utgravningsfelt, altså det som er en del av det feltet som er vist i hovedutstillingen her. Utgravningsfeltet, så er jo det aller eldste bevart. Altså helt nederst i denne utgravningen så fant man da de eldste restene. Og det har vi da fortsatt stående her i museet. Museet er på en måte bygget rundt dette utgravningsfeltet. Så her finnes det rester av de eldste bygningene som vi har bevart fra Bergen i det hele tatt. Og det er sånn at noen av disse er jo så gamle at det er bare en 30-40 år siden Olav Skyre grunnla Bergen, når disse bygningene ble reist i det hele tatt. Og sånn som museet er bygget nå, så er jo disse en del av bymiljøet. Så her ligger de da på stranden, ned mot det som var Vågen den gangen, den var litt nærmere oss enn i dag. Og utenfor museet så ligger da andre ruiner, en kirke og et forsamlingsrom, og så ligger da Mariakirken, sånn at den er synlig i forhold til disse bygningene. Og det er jo sånn at når Mariakirken er bygget, som vi jo kaller for byens eldste bygg, selv om ikke det er helt riktig det, så er det sånn at når Mariakirken ble bygget, så var jo disse husene her allerede gamle. At disse husene, de lå her mens Mariakirken ble bygget på bygrunn, bare like bak bygningene. Så dette er på en måte da en integrert del av denne utstillingen, og nå kan vi gå ut mellom bygningene og få på en måte et inntrykk av både størrelsen og byggemåte og alt, selv om det bare er det aller nederste bygningene som er bevart selvfølgelig, så gir det et godt inntrykk av hvordan byen opprinnelig ble planlagt.